Jeg heter Simen Bein, så jeg jobber som turnuslege i Vefsn kommune. Jeg hadde jo sykehusturnus i Lofoten. Det var et eventyr. Sykehuset i Lofoten er et lite sykehus som ligger i Gravdal, et tettsted med 12 innbyggere, men i en vanvittig fin natur. Man har høye fjell og flotte strender. Vi var jo 10 turnusleger på Gravdal. Og fikk et veldig godt miljø, både på jobb, men også sosialt. Vi bodde jo så å si sammen, altså alle var naboer og hang masse på fritida. Og alle var veldig aktive, så det var jo med masse kajakturer, overnattinger i telt, toppturer både på ski og til fots, og fjellklatring, og var noen som surfa. Det var jo skikkelig friluftsmekka da, så vi følte jo at vi jobbet, men var litt sånn på folkeskole. Og bare fikk vært masse ute. Og i tillegg til oss 10 turnuslegene, så hadde vi en turnusmaskott da. En liten skilpadde som var kjæledyret til en av turnuslegene. Og den heter Speedy Gonzales. Og den var ofte med oss når vi var på stranden da, eller ja, rundt omkring da. Nå er jeg da i distriktsturnus i Mosjøen. Da jobber jeg jo mest på fastlegekontoret. Og så har jeg litt tilsyn på sykehjemmet, og så har jeg helsestasjon for ungdom og legevakt. Høydepunktet er for min del legevakt, da. Og det synes jeg er veldig gøy. Jeg liker å jobbe selvstendig, og så liker jeg at man aldri helt vet hva som venter en. Det er veldig varierende. Først eller andre vakta mi, så måtte jeg vise til politiet på et åsted, når jeg har funnet en savnet person. Jeg har fått inn en med skuddskade, tømte absesser, reponert fingre og sydde masse. Og så er det jo en del liksom, akutt psykiatri. Jeg liker å ha litt høy puls og måtte ha noe, og ha litt utfordringer å bryne meg på. Det er en veldig fin avveksling fra hverdagen på fastlegekontoret, hvor det er veldig mye kanskje enklere problemstillinger, da, litt klarere ting. Og her har jeg jo mye mer hjelp. Her er veilederen min og 3 av 4 andre leger og spør om hjelp. Mens på legevakt så står man litt mer alene. Kjenner at hjertet banker, og jeg liker det. Jeg liker å jobbe litt selvstendig, og så liker jeg de akutte tingene.